start a recording, yeah. Gjør Jeg har nade. Ja, stein. Jeg tok meg fra det. Ja, jeg har en stone, ja. Åh, oh, jeg skulle tatt med MG, MT. Faen, jeg tok jo med miner. Jeg skulle lagt ut miner. Jeg tror jeg har en sånn der antitankere flokka på. Hysj, hysj. Kommer du langs veien, eller? Ja, ja. Litt usikker. Nei, når de stopper, så skyter jeg. Nei, ikke langs veien. Kommer... Vest. Hvor er det, da? Den kommer rett over... Ja, ah, skytt mot meg, da. Åh, oh, jævlig rett under meg, da. What the fuck? Er dere ute? Ja, vi er ute. Ja, vi er ute. Faen, jeg gikk ikke å stå i den dødsfella av en love. Ja. Der han, nå kommer han. Det to sykker. To bedemmer. Ja, da har vi i hvert fall sjans, da. 7-62 og større, gjør skytt, kan skytte rett i mellom. Kast deg en stein på det bedemmene. Skjedde hva da, prøvende. Da har skytt med de kom frem, da. Du tok han ene? Ja, jeg tok han ene. Nice. Ene bilen. Der er han, ja. Jeg fikk han en, ass. Oi! Jesus! Nei, jeg tog for raketter. Så jævlig, altså. Burn, baby! Dekk han. Kjør med meg, mamma. Jævlig, mamma! Ser han faen ikke. Han kjørte og går, bak om huset. Kjør du mot meg, ja? Nå er jeg oppe en sprinte. Kanskje ikke hva de folka har på seg. Jeg er med deg. Tidens ambush. Kjør og går. RSS-10. Ja, han kjørte og går. En brief, nesten full. Ja, hvor er den da? Ja, han kjørte. Vest. Jeg kommer opp fra skrevet her nå, hvis jeg. Jævlig rass, jeg fikk ut sjåføren på denne meg. Ha gøla! FM Stinger. Se der, ja. Han hadde, noe, han hadde gave i sekken, han. To safer og to coverlocks. Han var som det var her. Det, jeg synes jeg var snilt da, han også. Det var det. Det var omtenksomt. Hadde noen andre noe stasja, tror jeg? Det var jeg kjøpt. To for the scope på garnet. Stinger-rakett. Stinger hadde den på seg. Jeg tok Stinger... Hadde den selv Stinger nå, eller? Men jeg har den også. Hvis du har raketten. Nei, den ligger på like hans ennå. Han dere skjøyte ut der, ligger han i dalen der, eller? Ja, han ligger ja, spesielt på oss. Glock og 240. Jeg får ta han tilbake og låst en safe nå, sånn. Til for han kommer tilbake.